Katolsk grovbrød. Næring for sultne sjeler en foredragsserie arrangert av Sankt Olavs katolske menighet. Foredraget Det klareste evangelium, troen, nåden og frelsen. Katolsk perspektiv på reformasjonen ved professor emeritus Bernt T. Oftestad ble avholdt onsdag 11. oktober 2017. Foredraget som jeg skal holde i kveld, det et foredrag tilknytning til reformasjonsjubileet, får vi nesten si. Men det handler altså om et katolsk perspektiv på reformasjon og lutherdom. Og det har som tema da det eneste sanne evangelium, det altså frelsen, nåden og troen i luthersk kontekst, sett i et katolsk perspektiv. Og jeg skal kalle det, jeg har vært professor i teologi og kirkestorie og menneskefaglighet i mange, mange år, og jeg lutherforsker fra mange år tilbake. Så det interessant å ha da både den kunnskapen fra reformasjonshistorien og fra luthersk teologi og den katolske bakgrunnen, som gjør at dette er et tema som da hører hjemme i Lutherjubileet eller reformasjonsjubileet, fordi uten den katolske perspektivet så blir jo dette en lang, lang enetale i et ekorom. Her er det. På grunn av tekniske problemer har vi kun lyd fra selve foredraget. Jeg beklager dette på det sterkeste. Der går den. Ja, det sånn i moderne tid, sånn var det ikke på Luthers tid, men han var jo fremragende når det gjaldt å få trykt sine bøker. Men det skal ikke jeg snakke om denne gangen. Jeg skal gå inn på en litt annen vinkel på dette, ut fra det tema vi har. Og den settingen vi gjør dette i, nemlig en katolsk setting, og det kan være viktig, fordi at uten at vi har den katolske settingen med og ser dette i reformasjon og lutherdom i det perspektivet, så får vi jo ikke et helhetlig bilde. Jeg har lagt inn tre forutsetninger for dette foredraget, som jeg, ja, det ligger i bunnen her. Det første at vi som katolikker selvsagt beklager bruddet som kom den gang på 1500-tallet. Det en tragedie på mange vis. Vi vet ikke hva Guds hensikt var med dette, men vi ser at her ble det en prosess som på mange vis ble vanskelig for kirkene, for de troende over hele Europa etter hvert. Det andre at vi må ha en realistisk oppfatning av hva lutherdom er, om vi da som katolikker skal forholde oss til denne konfesjonen og denne tradisjonen. Og for meg er det viktig å få med dette foredraget hvorfor vi ikke ønsker å bli lutheranere eller vende tilbake til den lutherske folden, men ønsker å forbli som katolikker. Det ligger i mitt tilnærming. Jeg altså ikke nøytral i den forstand at jeg skal skille sol og vind, men det en katolsk vinkling på dette, men det viktig å forstå hva lutherdom egentlig går ut på. Da skal vi gå litt, først gjøre noen enkle biografiske overveielser og data som vi må ha med oss. Luther født i 1483 i Eisleben, altså i østlig Tyskland, og han dør i 1546. Han ble munk i Augustiner Eremittenes orden, som var en typisk reformorden, var opptatt av fornyelsen av kirken, som nesten alle var opptatt av på denne tiden. Han ble prest, han ble professor, han ble universitet i Wittenberg, han foreleste over bibelfag, GT og NT, og det var et avantgardistisk universitet han kom til, nemlig et universitet hvor den nye vitenskapen var slått igjennom. Det vil si, det var humanistisk. Man gikk tilbake til kildene, og da til Bibelen selvsagt, og man arbeidet veldig mye med bibeloversettelse, der Luther ble altså en av de store skikkelser. Hans store bibeloversettelse til tysk er jo en utrolig viktig sak, men jeg kommer ikke inn på det. Samtidig var han en hengiven katolikk, veldig hengiven katolikk. Han var innforlivet i senmiddelalderens fromhet, og vi må ikke glemme at han var munk. Han var prest, men han var også akademiker. Han satt ikke i elfenbenstårnet som akademiker. Han levde nok i munkecellen, men han skulle snart
gå videre fra forelesningssalen og få politisk og åndelig og religiøs betydning i hele Vesteuropa. Først i det tyske riket. Og dette førte ham i vanskeligheter til den kirken han tilhørte. Han blir bannlyst i begynnelsen av 1521 på grunn av de synspunkter han hadde på kirkens lære. Han ble etterpå i april samme år lyst i bann, lyst fredløs av riksdagen i Worms, slik at han nå var egentlig uten noen mulighet til å komme videre hvis ikke fyrsten av Sachsen, Fredrik den Vise, hadde tatt seg av ham og plassert ham på Warburg. Stasjonene på denne veien, de kjenner vi nesten alle. 1517, oppgjør med avlatshandelen, og det var et offentlig oppgjør som endte med en svær bevegelse, kirkekritisk bevegelse i Tyskland. Og han sto etter hvert for synspunkter som ble vanskeligere og vanskeligere å opprettholde sammen med den katolske tro som han jo var forpliktet på. I 1520 utgir han en rekke bøker som viser hva han egentlig sto for. Og jeg skal ikke gå i detalj der, men fortelle hva det egentlig endte med akkurat rett før bannlysningen. Han bryter med kirkens sakramentlære, og ikke minst messeofre er han voldsom motstander av. Han har et uttrykk om det som hvis dere er bibelkjent, så skjønner dere hva han mener. Det er altså, han skriver om kalmbønnen som vi har da under messen, at den er som paktens ark i Dagons tempel. Og Dagons tempel, det er et tempel som filisterne hadde for en av sine avguder. Men der kom også paktens ark. Og det er hans syn på kirkens nattvær. Han avviser transsubstansiasjonslæren, holder fast ved Kristi nærvær, men transsubstansiasjonslæren forkaster han, fordi den fører til at elementene blir oppbevart i tabernaklet og gjenstand for tilbedelse. Det er Luther veldig imot. Han forkaster det sakramentale presteskapet, hierarkiet, fra paven til messepresten. Han forkaster kirkeretten, ordensvesenet, og til slutt blir da paven, og det var ikke uvanlig i samtiden, det er at han ser på paven som antikrist. Han ønsker da at det blir en ny liturgi, en ny motivering for et liv i verden. Det blir en ny forkynnelse, og det blir en ny kirkeordning, og den skal vi komme litt tilbake til på slutten. Men det blir byene og fyrstene som bærer denne reformasjonen videre. Det er en elementær historisk realitet. Øvrigheten er basis, eller den som opprettholder reformasjonen i det tyske riket, og ikke minst i Danmark-Norge. Der kommer jo øvrigheten innenfor reformasjonen. Men hva er det egentlig som er dynamikken i dette? Da må vi gå dypere inn i hans egen erfaring, eget liv. Det som skjer i denne perioden fra kan vi si, 1510 og fremover til 1521, om vi vil. Der går det en prosess i forelesningen hans. Kan man så vidt se at han utvikler seg stadig mer i retning av det reformatoriske. Men først i 1545 kommer han med en beretning, en fortelling om hva han egentlig opplevde. Og det er i innledningen til hans utgivelse av samlede latinske skrifter. Og der kommer reformasjonens hjerte fram. Men det er først altså i 1545. Man mener at dette kan ha skjedd, dette gjennombruddet kan ha skjedd i 1518, men man vet ikke sikkert. Og hva er det han opplever? Han hadde slitt med skriftstedet i Rombrevet 1.17, der apostelen skriver om evangeliet. Ved det åpenbares Guds rettferdighet av tro til tro, som skrevet er, den rettferdige ved tro skal han leve. Og her er vi ved reformasjonens kjernepunkt. Luther hadde forstått Gud som den strenge rettferdige dommer. Hvordan skulle det gå med ham som følte at han slett ikke levde opp til Guds krav, hvordan skulle han finne en nådig Gud? Livet i klosteret skjerpet naturligvis kravene, og angsten og skylden ble han ikke kvitt. Sjelesorg, skriftemål, hjalp ham ikke. Jeg var som død, skriver han, men så erkjente han ved en spesiell erfaring at den Guds rettferdighet som apostelen beskriver i Romerne 1.17 var en rettferdighet som Gud ga som gave
i sin barmhjertighet til den som tror evangeliets løfte om frelse. Han skriver da, dørene ble åpnet, han følte seg som gjenfødt, for den rettferdige skulle leve ved troen alene, og på grunn av troen tilregne Gud synderen Kristi rettferdighet. Denne oppfatning, den er veldig viktig for å forstå reformasjonen og forstå den katolske kirkes forhold til den. For det den troende får, det er en annens rettferdighet, en fremmed rettferdighet, skriver han, som vi altså tilregnes, som vi tilregnes til tross for våre synder, vi tilregnes den på grunn av troen. Det er en frikjennende rettsakt fra Guds side. For Kristi skyld rammes vi ikke av Guds dom over synden. Vi er derimot fullkomne rettferdige for Gud, når han ser oss gjennom Kristi verk, og vi er da samtidig rettferdige og syndere. Og dette er et viktig punkt, jeg husker i Roma for en god del år siden, da hørte jeg Ratzinger, som var kardinal, han talte om denne økumeniske kontakten med lutherdom og katolisisme, da sier han nettopp dette punkt, samtidig rettferdig og synder, det er veldig vanskelig å forene med katolsk måte å tenke på. For domsakten endrer ikke at vi er syndere, for det er jo som syndere vi griper etter rettferdigheten ved Kristus, troen på Kristus alene. Troen forutsetter altså kunnskap i evangeliet, forkynt for oss ut fra skriften og ved åndens virkning i det forkynte ordet skapes troen, det vil si tilliten til at Gud, det Gud har gjort i Kristus, var og er for meg. Troen er tillitstro, det er poenget. Og dette er jo alle lutheranere, alle som er vokst opp i luthersk sammenheng, hvis ikke den er blitt utvannet etter hvert, men er vokst opp i den vanlige lutherske kontekst, er jo veldig fortrolig med hele denne måten å tenke på. Dette har man hørt i forkynnelse og så videre. Men da må vi gå litt nærmere inn på, hva er det egentlig det dreier seg om for han? For han er ikke som moderne humanistiske teologer, at han opphever Guds vredesdom over den syndige verden. Ikke noe i den retning. Guds vredesdom over den syndige verden i Rombrevet 1.18-3.20, som ligger jo rett i forlengelsen av stedet han var opptatt av, den oppheves ikke. Men det er Guds rettferdighet i troens rom som er hans problem. Det er den Guds rettferdighet som han møter, og trodde han møtte der, den bare dømte. Hvordan skulle han da overleve som kristen? Og vi kan si det sånn at som katolikker og lutheranere så står vi sammen om å søke den nådige Gud. Det er helt elementært for katolsk kristendom. Så her står vi sammen i dette utgangspunkt. Vi søker den nådige Gud. Vi søker Guds nåde. Men da må vi gå litt inn på hvordan konteksten er for Luther når han arbeider frem dette og forkynner det, underviser i det, og det begynner å forme et helt nytt kirkelig retning. Hvordan er konteksten? Hvordan er bakgrunnen? Hvis vi går litt lenger tilbake i tiden til middelalderen, så hadde kirken da på den tiden klarlagt i oldkirken at Gud var en treenig Gud, Fader, Sønn og Hellig Ånd, det er det vi møter i Nikenum, og Kristus var sann Gud og sant menneske. Det er akkurat det vi har i de gamle kirkelige bekjennelsene. Gud var blitt menneske i Jesus Kristus for vår frelses skyld. Dette er grunnleggende for middelalderen, grunnleggende for oldkirken, og dette er vi felles om i begge konfesjoner. Men Gud ble menneske, da Gud ble menneske, så ble han det ved et annet menneskes lydighet. Og da nærmer vi oss det som for alle katolikker i Luthers samtid er horisonten for å forstå denne tilegnelse av evangeliet av nåden. Forutsetningen for inkarnasjon er Marias ja. Marias ja
er forutsetningen for inkarnasjon og dermed for forsoning, frelse og alt det som følger med. Og hva står det om Maria i skriften? Evangelisten Lukas forteller hvordan erkeengelen Gabriel kom til henne med budskapet om at hun ved Helligåndens gjerning skulle føde Guds sønn, verdens frelser. Og budskapet fylte Maria med glede, og hun svarte, «Se, jeg er Herrens tjenerinne, la det skje med meg som du har sagt.» Og denne setningen, den er nøkkelsetningen for den katolske måten å nærme seg dette, og dette var alle fortrolig med i Luthers samtid. «Intet er umulig for Gud», sa engelen, og Maria var villig til å gå inn under Guds handling. I frihet og glede sa hun, «La det skje.» Og det betyr at i troen ligger altså lydighet, lydighet som ikke er virket ved tvang, men virkeliggjøres og tilegnes og praktiseres i frihet. Og slik var det også med troens far, Abraham. Lydig mot Gud brøt han opp, lydig fulgte han Guds plan, lydig stolte han på Guds løfte om å bli ledet til det hellige land. Og her står vi ved det første punkt som er viktig å være klar over når vi nærmer oss dette feltet mellom luthersk og katolsk. Vi har som skapte vesener, tross syndefall og arvesynd, en fri vilje som gjør at vi kan si nei og ja til evangeliet. Og her er den store forskjellen, en av de grunnleggende forskjellen mellom Luther og katolisisme. Men la oss gå dypere inn i hva Luther og den lutherske bekjennelse, hva de mener med dette. For her kan vi grave langt dypere enn de fleste gjør. Hva var det egentlig dette ja fra menneskets side rommet? Hva måtte til fra menneskets side? Det var utfordringen Luther møtte i munkecellen og i sjelesorgen. Og i sin bakgrunn som teolog, som prest og så videre, det var et problem som var i tiden. Og det ble spekulert voldsomt og inngående om akkurat dette problemet. Men allerede i hans samtid hadde katolske teologer flyttet fokus fra menneskets psyke og egen bevissthet. Dette med hva må jeg prestere? Og flyttet til frelsens objektive grunn utenfor oss. Det ser vi av kildene fra denne tiden. Kristi gjerning ved sitt liv, død og oppstandelse for oss, det ble utrolig viktig i den katolske delen av den katolske sjelesorg nettopp på denne tiden. Men man så ikke bort fra menneskets frivillige ja til Guds nåde i Kristus. Man så ikke bort fra dette, men i pakt med middelalderens måte å tenke på, de kan godt gå tilbake til middelalderens måte å tenke på i dette spørsmålet, så man ikke på dette ja, dette frie ja, som noe særlig som fortjenstefullt fra mennesket. Det var ikke det som betydde noe for menneskets helliggjørelse, men det var dette ja som skulle til for at helliggjørelsen og rettferdiggjørelsen kunne begynne. Det var dette lille brohodet som ikke var noe og fortjenstefullt, men som Gud trengte, og som mennesket var i stand til å yte og gi Gud denne adgangen, dette rommet, dette ja. Og dette er reflektert i katolsk dogmatikk i middelalderen, meget nøye, og da sier man gjerne at dette ja, det gir deg ingen fortjeneste, det er ikke noe, det er for så vidt ikke noe å skryte av i den forstand, men dette ja gjør at Gud kommer til med sin fornyende nåde. Og da begynner menneskets helliggjørelse ved Guds gjerning i mennesket. Men dette minimum må Gud ha. Og det er begrunnet i katolsk måte å tenke på. Jeg kommer tilbake til det. Luthers løsning er blitt kalt et kvantesprang fra et minimum til et intet. Alt menneskelig er skåret vekk for ham, vilje og valg. Slik teller ikke bare tro som tillit, bare som tom tillit nærmest, men det er tillit til at Kristus er vår frelse. Og løft om dette har vi da tillit til i luthersk sammenheng. Dette er viktig, men det er ikke, og hvordan de forstår dette, hvordan dette tilegnes av oss i lutherdommen, det er naturligvis et viktig poeng.
For i luthersk teologi så sikrer man nettopp dette kvantespranget, for å si det sånn. Man sikrer dette intet. Det veldig viktig. Og hvis dere går til barnelærdommen, til den lille katekisme, til tredje trosartikkel, så står det «Jeg tror at jeg ikke av egen fornuft eller kraft kan tro på Jesus Kristus min Herre, eller komme til ham, men den Hellige Ånd har kalt meg ved evangeliet. Når jeg tror, er det altså helt og holdent på grunn av åndens gjerning i meg.» Dette er et veldig dramatisk standpunkt som gjør at den troende er helt henvist til det som er utenfor. Altså det er ikke noe her, det er ikke noe i min vilje, min søken, som har noen som helst betydning. Det er bare Gud, bare Gud. Og dette er forankret i luthersk syn på skapelse, syndefall og det vi kaller arvesyn. For i lutherske bekjennelse så understrekes det bestandig etter Adams fall ble mennesket født totalt syndig. Fra mors liv av er det uten frykt for Gud, uten tro på ham, med syndens hovmod og begjær. Denne arvesynd er virkelig synd, slik at vi fra fødsel av er på vei mot Guds dom og fortapelse, om vi ikke blir gjenfødt ved dåpen og ånden. Dette er en direkte oversettelse av Augustana II, den viktige bekjennelsen. Med dette synet så lå Luther og den lutherske reformasjonen ikke bare fjern fra den katolske kirke, som hevdet at mennesket tross syndefallet bevarte en fri vilje, også i forhold til Guds frelse. Men man begynte å nærme seg to andre reformatorer, nemlig Zwingli og Calvin. Og da er det en meget komplisert samtale og debatt, og Luther er jo da en stor debatt med Erasmus, humanisten Erasmus, om nettopp disse spørsmålene. Og fordi disse to reformatorene, de lærte at Gud har forutbestemt noen til frelse og andre til fortapelse. Det er forutbestemt av Gud ved hans evige råd, hvem som skal bli frelst. Og det som da skjer ved Kristus og forkynnelsen og evangeliet, det er bare at man skiller disse to flokkene. Det er ikke noe annet som skjer, det er avgjort på forhånd egentlig. Sånn tenkte Calvin, sånn tenkte ikke Luther, for han prøver å finne en løsning på dette, men løsningen er veldig komplisert. Og det kan jeg komme til etterpå senere. Han må altså innføre et dobbelt gudsbegrep, den åpenbarte og den skjulte Gud. Det er litt komplisert å bøkta det her. Hvorfor deler vi ikke dette synet på menneske og frelsen? Og hvorfor er det for veldig mange lutheranere, ta med meg selv, hvorfor er det alltid en uro? Hva er det for det som har drevet oss? Hva er det som gjør at vi kommer i tvil om det, etter hvert ser at dette kan jo ikke stemme? Det stemmer jo ikke med Bibelen selv. For utallige ganger kaller jo Jesus mennesker ved å si, følg meg. Han innbyr, Gud innbyr til frelsens bryllupsmåltid. Og de kommer, noen sier ja, og de kommer, andre sier nei. Og hvordan skal vi forstå denne innbydelsen som kommer i forkynnelsen? Jo, du må forstå det etter ens likeframme mening. Når man får en innbydelse, så har man frihet til å si ja, eller til å si nei og ikke akseptere den. Man må forstå disse innbydelsene fra Jesus side, man forstår helt annerledes, man får en dypere forståelse av dem som egentlig ikke kan fungere godt. Og så viser historien noe som også er viktig etter reformasjonen. Vi har to retninger i det protestantiske rommet som aldri går helt inn på dette. Det er pietismen. Den går ikke inn på det. Pietismen legger stadig større vekt på menneskets frie vilje og jeg som kan si ja. Og den utarbeider en omfattende psykologi om hvordan dette skjer i den troende menneske. Og det er interessant nok for teologihistorikere, men poenget er at oppbruddet fra reformasjonen, det er der allerede. Og i den moderne, eller 1800-tallets og i nytidens vekkelsesforkynnelse, den går jo ut på dette. Man kan si at de gjentar det ordet som Josva sa til folket, velg dere i dag hvem dere vil tjene. Altså, vekkelsesforkynnelsen var, og den er, appellativ. Den går ut til menneskene og sier,
velg i kveld, eller det er altså vekkelsesforkynnelsens indre kraft lå jo nettopp i dette. Og mennesker sa ja. Mennesker lot seg lede som Maria. La det skje med meg. Og så er det vår egen erfaring. Vi har jo, erfarer jo i vårt sinn og i vårt jeg at vi sier stadig ja og gir oss frivillig inn under Guds åndelige arbeid med oss. Og vi vet når vi sier nei at vi har kommet på ville veier. Vi vet dette. Dette erfarer vi, og vi kan ikke gjøre den erfaringen om til en underlig spekulasjon. Og da er vi ved den grunnleggende forskjellen. Det er denne, jeg vil kalle den strukturelle forskjellen, som er helt avgjørende. I lutherdommen blir du frikjent i dag og til evig tid ved Guds dom på grunn av en annens rettferdighet. Og her ligger utgangspunktet for det som vi finner i lutherdommen, alene-teologien. Skriften, nei, Kristus alene, troen alene, nåden alene og skriften alene. Og dette alene adskiller troen fra det menneskelige, og det makter ikke å knytte troen og gjerningen organisk sammen. I Confessio Augustana, som er en viktig tekst, så er det en artikkel som det er Melanchthon som har laget dette, og han har en formulering som i Luthers teologi har vært et kjempeproblem helt opp til vår tid. Der står det, av troen bør det følge gode gjerninger. Og dette bør, det er et en veldig stor vanskelighet. Og da i moderne Luther så sier man, her går Melanchthon og Augustana over streken, og de begynner å nærme seg en liksom, litt kvasikatolsk tenkning. Men hva er forskjellen? Jo, forskjellen er at i katolsk tenkning er menneskets frelse og menneskets vei videre, det er en prosess. Det er å gå på en vei, det er å ha en biografi, det er å gå mot et mål. Og det blir i lutherdommen komplisert, for det er dette øyeblikkets dom. Du er frikjent ved din tro. Nå, her og i himmelen, og så videre. Og det betyr at når vi går dypt ned, så finner vi et annet virkelighetssyn i katolisismen. Alt som er skapt, har Gud gitt et formål. Alt som er skapt, har han gitt en mening. Det skal realisere et formål. Det har noe i seg som det skal fullbyrde. Alt som er skapt har det. Men det gjelder jo fremfor alt mennesket som er skapt i Guds bilde. Målet for menneskelivet er å bli forent med Gud i hans fullendte rike. Og se han som han er. Få del i guddommelig natur i saligheten. Og ved skapelsen har vi fått en nåde som er en begynnelse på denne veien. En nåde som er selve opptakten, kan vi si, til å følge denne veien. Men så kommer da denne avsporingen ved syndefall og synd og frafall. Og vi mister vårt formål. Vi mister dette formålet. Vi kommer, som Augustin var opptatt av, vi havner i kjærlighet til verden. Vi havner i kjærlighet til oss selv. Vi ser ikke målet der fremme, som er meningen med vårt liv. Vi ser ikke dette lenger, for vi bøyer av inn i verden. Men mennesket er i en stokk. Mennesket er ikke stein. Mennesket har en bevissthet som kommer til uttrykk av vår søken etter godhet. Alle mennesker søken etter godhet, etter livsmening. Det sanne, rette og skjønne. Det er denne nådevirkende søken som mennesket har fått av Gud, som Gud kommer i møte med sin overnaturlige nåde i Kristus og kunnskapen ved Kristi evangelium. Det er to. Det er en naturlig nåde, og det er en nåde som kommer ovenfra utenfra, som er overnaturlig. Og denne nåde, den gir oss to gaver. Vi løskjøpes fra synden og Satans rike, og vi gjenopprettes i vårt forhold til Faderen. Et kjærlighetsforhold til ham, gjennom Kristus, i kjærlighet til Faderen. Faderen elsker oss, og vi ledes til å elske Faderen. Sønnen ble menneske for å frigjøre oss, men ved sin inkarnasjon forente han seg selv med det menneskelige, slik at vi kan bli forent med ham, for å få del i det fellesskapet med Gud, som
er i overensstemmelse med vår guddommelige natur. Det er dette, denne dobbeltheten i Kristi inkarnasjon, som er viktig. Gud lar seg, Gud blir inkarnert i sønnen for å fri oss fra synden og døden og Satans rike på korset. Men det er noe mer, det er noe dypere. Det er også et ledd i denne prosessen, denne historien som Gud har begynt mot menneskets fullkomne liv. Og da kan vi gå litt inn på hvordan vi fordeler denne prosessen. I dåpen innlemmes vi i Kristus ved ordet, ånden og vannet som virker. Og det virker ved gjort gjerning, slik at vi blir et lem på Kristi legeme og fordeler hans frelsesverk. Vi får ånden i vårt hjerte, og vi begynner på veien til Kristi etterfølgelse som hans disipler og på veien mot vår guddomliggjøring. Og her står vi sammen med veldig mange solide lutheranere som også vil si det samme. Og det finner vi i den norske kirkes gamle dopsliturgi. Jeg vet ikke om den er forandret nå. Tror ikke det. Men det, presten sier, etter han har døpt det lille barnet, så sier presten, han som har gjenfødt deg til et levende håp og gitt deg troen på, eller gitt deg altså det som skal gis oppstandelsen fra de døde. Det sies til barnet. Og det er en skikkelig solid katolsk arv som vi fører videre. Den har lutherdommen med seg, men dette har vært problematisk. Og i norsk teologihistorie ser vi hvor komplisert dette har vært. Og så, dersom man kommer på avveier fra denne dopsnåden, kommer fjernt i forhold til Gud, kommer i motsetning til Gud, avviker fra den veien vi skal gå, så kommer skriftemålet der, og vi tas inn igjen. Jeg skal si litt mer om det etter hvert. Men det som fordyper oss i Kristi fellesskap, og i fellesskap med Gud, det er fremfor alt messen. Ved Kristi kropp, ved hans legeme og blod, offrer kirken Kristus til Faderen. Messeofferet er et virkelig offer, og et virkelig nærvær av dette offeret som en gang skjedde på Golgata. Det er ikke en informasjon om noe som skjedde den gang. Det er et nærvær av det som skjedde nå, her. Det er handling, og vi som er innstiftet av Kristus, som vi gjør i lydighet, hvor det står, gjør dette til minne om meg. Altså Kristi offer holdes opp for Faderen og på vegne for vår fordel, for oss selv, for andre, for menigheten og for hele verden, for levende og døde. Og det er ingen informasjon, det er noe mer. Vi får del i hans frelse for oss ved at vi har kommunion, ved at vi spiser hans legeme og blod, og vi blir innlemmet i da et helliggjørende liv, fordi vi blir innlemmet i Kristi offer. Og Kristi liv er et offerliv, og det er det vi innlemmes i. Så hver gang den katolikk går til kommunion, så har han fått en kraft, en åpning mot det offrende, det livet som er i offer for andre mennesker, som Kristus har vist oss, og vi får del i det, vi ledes inn i det. Og dette offeret, det er viktig for enhver katolikk, for det er forsonende med Gud, og det gir oss kraften og muligheten og åpningen til et nytt liv i etterkristi forbilde. Ikke bare som et moralsk forbilde, men som en kraft Kristus blir i oss og virker i oss. Kristi kropp på Golgata blir nærværende på alteret, og dermed også blir Kristi kropp, som er kirken, nærværende. Ved kommunionen med ham kommer vi i fellesskap med kirken i himmelen og på jorden. Vi kommer i fellesskap med Maria og helgenene. Vi kan skjule oss i Marias kappe, fordi hun kan be sin sønn om å beskytte oss. Og jeg legger til her en historisk observasjon som er gjort. Luther skriver at Kristus er som en hønemor som skjuler de troende under sine vinger. Og det er helt riktig og viktig sagt. Men vi kan også skjule oss i Marias kappe, fordi vi er kommet inn i denne kirke, i en kirke som er Kristi legeme, og der de hellige er, med Maria i spissen. Hun kan be sin sønn om å beskytte oss, og vi blir bedt for, og vi ber sammen med kirken for andre, levende og døde, våre
foreldre som er borte, slektinger, andre som også er borte. Og, og i kraft av det offer på alteret som er blitt innforlivet i, så gjør vi dette. Det er en del av vår eksistens å leve på denne måten som kristne. For messen er etter sin struktur en bønn til Faderen ved Sønnen i Ånden. Legg merke til messeliturgien, den går som en bønn. Og kirkens helgener, de bringer også sine gode gjerninger inn for Faderen til beste for oss. Også vi kan bringe våre gode gjerninger, vår tro og våre bønner, inn for Faderen til beste for andre. Det er det vi gjør når vi ber for andre menneskers frelse. Når vi ber for deres liv i verden, så bringer vi noe inn for Faderen som vi har adgang til gjennom dette offer. Og på den måten så blir vi med i denne frelseshistorien med våre begrensede liv, den som går mot den evige salighet. Og på veien så nyttiggjør vi oss skriftemålet, der presten er en dommer som avklarer hvor vi befinner oss i forhold til det bud og det som Kristus har etterlatt for et rett liv, og som vi får soning for ved og avløsning for ved skriftemålet. Men ikke bare avløsning fra noe, eller kom på rett, liksom at vi retter opp vår moralsk hvor vi befinner oss. Det er noe langt mer, fordi i selve skriftemålssakramentet så kommer vi da videre inn i denne fornyende åndelige kraften som utgår fra Gud i Kristus, og vi ledes tilbake på den rette vei. Vi ledes videre ved denne virkning som kommer, ikke fordi vi fortjente det, men fordi Gud ga oss muligheten, utgangspunktet, til å komme med dette lille minimum. Jeg sier ja, jeg vil leve som Maria levde. La det skje med meg. Dette er i grunn den katolske tilnærmingen til det som Luther utfordrer med. Det er sånn en katolsk kirke møter dette. Og hvis den ikke møter på denne måten, så er den ikke noen katolsk kirke. Kommer for en masse viktige økumeniske samtaler, men det er dette det går om. Og hvordan gikk det så med lutherdommen som vi ser? Jeg vil feste det til tre punkter. Skriften, kongemakten og dette for meg. Kristus er død for meg, som Luther sier. Skriften var klar, hevdet Luther. Og det er et viktig punkt. All luthersk teologi må ha det som utgangspunkt. Men det klarer den ikke å fastholde. Skriften blir mer og mer uklar, for den har ikke noen andre til å utlegge den med autoritet enn kongemakt og øvrighet. Det er sånn det blir utover i Tyskland, i Norge, Danmark og videre. Det utvikles også da med historisk kritikk og på annen måte en oppfatning av skriften som mistgjør at den mister sin klarhet, og da er egentlig reformasjonen i oppløsning. I stedet for dette kommer da et for meg som er annerledes enn det Luther mente. Et for meg som betyr, jeg føler det sånn, jeg synes det er godt for meg, jeg har en identitet som gjør at jeg kan gjøre både det, og jeg regner meg som troende likevel, for det er min identitet, det er min følelse, det er mitt liv, og så videre. Det er dette for meg som endrer seg i løpet av 1700-tallet, og som blir da subjektivisering av evangeliet. Og så kommer det da det store til slutt, når kongen er borte, kongen er rammet av demokratiet, så er det flertallet som bestemmer hva som er kristendom i en folkekirke og en statskirke. Og det ser vi på våre øyne. Det er sånn det skjer. Man har tatt med seg noe man kaller det alminnelig prestedømme, og så sier man alle kan styre, alle kan mene, alle kan avgjøre hva som er kirkens tro og lære. Og det er et nytt kapittel, så jeg lar det ligge. Men der er det kommet, og der vil da enhver konvertitt vil føle litt av dette, at så godt at jeg har kommet et annet sted.